Saksofonkvartetten Quartetto Volti Subito har sitt opphav ved Asker kulturskole. Alle medlemmene får undervisning ved Asker kulturskole og spiller eller har spilt i korps i flere år. Kvartetten består av Olaug Meus på sopransaksofon, Anja Møgedal Skjellestad på alt, Mikkel Thorvaldsen på tenor og Brage Huru på bariton. I 2020-2021 har de vært så heldige at de har fått plass ved et regionalt tiltak kalt Ung Musikk. Dette innebærer at de får undervisning av lærere ved NMH i samarbeid med lærere på kulturskolene. Her øves det iherdig for å være godt forberedt til undervisningen ved Norges Musikkhøgskole, og ikke minst til neste delmål, som er Ungdommens Musikkmesterskap. Follo-modellen er en arbeidsmetodikk utviklet gjennom et pilotprosjekt i samarbeid mellom Norges Musikkhøgskole og 7 kulturskoler i Follo-regionen. I 2017 gikk pilotprosjektet over i en ny fase, og er nå et tiltak å bli støttet av Akershus fylkeskommune. Samtidig ble samarbeidet utvidet til å bli en aktivitet som omfatter hele Akershus, med et hovedfokus på Follo-kommunene. Kulturskolen i Ås er sekretariat for ordningen. I 2020 omfatter Ung Musikk hele det nye fylket Viken. Formålet med prosjektet er å styrke kunstens og kulturens plass i opplæringen og i lokalsamfunnet, styrke og tydeliggjøre den faglige virksomheten i kulturskolene og utvikle de samarbeidende kulturskolene til foregangsskoler i nasjonal sammenheng. Thank you.